det noe du ikke kan om IT? Nei. Nei, ikke sant? Det var det, jeg regnet med, og så det Arild Haraldsen, som også har ganske god greie på veldig mye av disse tingene. Hva det du gjør? Jeg skriver blant annet kommentarer om offentlig sektor I digi.no. Og så det Marianne Andreasen, som sjef I Lånekassen, og som medlem av produktivitetskommisjonen, og det skal vi komme tilbake til. Vi hørte Mathilde si at I morgen så jeg har lyst til å spørre deg med en gang hva som står I den innstillingen. Vi skal drøye litt med det. Men Paul Shaffy først. Det jo på sett og vis du som statssekretær I kommunal- og moderniseringsdepartementet som må løse disse problemene som Mathilde trekker opp da. Ikke alle de, tror jeg. Jeg tenker at Mathilde en av mine favorittforedragsholdere. Men det ikke fordi det hun sier så veldig hyggelig. Men det fordi de temaene hun snakker om så viktige. Det på en måte det som dette gapet mellom inntekter og utgifter og hvordan forutsetningene for hvordan fremtiden skal se ut. Som må ligge til grunn for alle, I hvert fall veldig mange av de grepene vi gjør. Også på digitalisering. Så digitalisering kan av og til bli en sånn debatt på siden hvor det handler om teknologi og sånn. Skal det få betydning, så må det handle om produktivitet og sånn. Og der kommer vi inn. For da handler det om hva det man kan gjøre nå, som har effekt på kort sikt, for det ganske viktig også nå, med en mye mindre handlingsrom I budsjettet nå enn vi trodde for to år siden. Men kanskje særlig hva det vi gjør på lang sikt som gjør at vi ikke kommer opp I de problemene. Enten det nå gjelder velferdsteknologi eller måten offentlig sektor organisert. Kommunestruktur vi litt opptatt av. Det I og for seg ikke et digitaliseringsprosjekt, men det kan gjøre det lettere å digitalisere hvis vi får en annen kommunestruktur enn vi har I dag. Så ja, det henger sammen, og alle diskusjoner bør egentlig ta utgangspunkt I produktivitetsutfordringen. Og kanskje en ting til, hvordan får vi fornøyde brukere? Fordi det noe med at hvis ikke innbyggerne fornøyd, så stemmer de på noen andre som kanskje ikke vil digitalisere så mye som vi vil. Så det veldig viktig å få effekt ut av det vi gjør som brukerne fornøyde. Og hvis vi da konsentrerer oss om det som dreier seg om IT da, her I dag, fordi at dette en software IT-konferanse, og disse menneskene mer kompetente innenfor det fagfeltet. Hva det viktigste vi kan gjøre for å bidra til at det der gapet blir minst mulig? Det viktigste tror jeg ledelse. Altså hvis jeg skal si en ting, så det ledelse. Og mange av de her kanskje ikke ledere. Det de som ser mulighetene, som kan teknologien, som holder på med tingene. Men hvis ikke det ledelse som skjønner hva de holder på med, og som I stand til å peke ut en strategisk retning, som skjønner hva teknologi gjør med organisasjonen, som skjønner hva man må gjøre helt annerledes i prosessene, som skjønner hvorfor på en måte, omorganiseringer noen ganger nødvendig for å hente ut ressurser som man ellers ikke greier å frigjøre, det det viktigste. Så vi sender topplederne I offentlig sektor på IT-kurs for å skjønne hva det egentlig dette handler om? Det ikke IT-avdelingene som skal løse det. De helt nødvendige å ha, for de skal støtte opp, men det en lederutfordring. Og jeg tenker, Norge litt spesielt, for vi har noen gigantiske suksesser I Marianne Andreasen, leder Lånekassen, og det mener jeg en stor suksess når det gjelder å ta I bruk teknologi. Og så har vi noen ting som, vi leser I avisen, så blir de av og til kalt fiaskoer, overskridelser. Hva det som gjør at vi har denne enorme forskjellen? At vi ikke flinkere til å lære av hverandre, og noen av de tingene kan ha med manglende samordning, som vi skal ha noe av skylden for. Men jeg tror veldig mye av det handler om for lite lederforståelse av hva slags utfordringer man går løs på. Og da går det ofte gærent. Dere nikker veldig her, Arild. Jeg nikker ikke, fordi jeg tror at ledelse bare en bitteliten flak av hva problemstillingen og da kan jeg utfordre Paul på følgende områder, altså det heter digitalisering, men det jo for å redusere driftsutgiftene I offentlig sektor, og også øke produktiviteten I offentlig sektor.
og at man skal ha, se et bedre samspill mellom offentlig sektor og privat næringsliv, blant annet IKT-industrien. Og da kan jeg liksom ha en sånn, noen spørsmål. Det jo slik at regjeringen skal da kutte 0,7% av driftsutgiftene automatisk. Det tilstrekkelig til å redusere bemanningen og driftsutgiftene i offentlig sektor? Det tilstrekkelig initiativ til at etatslederne skal initiere nye IKT-systemer? Og så det slik også at det jo ikke det at det skandaler, bare skandaler i offentlig sektor, men det også det at nesten et hvert IKT-system som skal digitalisere, effektivisere offentlig sektor, det når ikke de gevinster som det lover. Så det noe med styringen å gjøre, og noe av gevinstene ligger ikke bare i IKT-biten, men i endringer av forretningsprosesser. Og den tredje biten kan være kommunereformen, som vi håper slår sammen mange kommuner, men man kan i hvert fall lage et digitalt kommunesystem, altså at det skal være samme type fellesløsninger for alle de 428 kommunene, fordi man har jo egentlig da akkurat det samme behov for å produsere tjenester til innbyggerne, enten det i Oslo eller i en mindre kommune. Så det Han skal få kommentere dette, men jeg har bare lyst til å slippe til resten av panelet også nå først, Torgeir. Ja, altså, dette handler jo om veldig mye ting, og så det er jo feil at det ikke handler om ledelse. Ja, det handler om veldig, veldig mye, men ledelse er en helt avgjørende faktor, og feiler man der, så feiler man totalt. Så det er veldig viktig å ikke blande seg med de tingene. Men det gjelder vel på de aller fleste områder, eller? Det gjør det, og så kan du si at når det gjelder det med å innføre ny teknologi og gjøre teknologiskifter, der har man jo, Paul har helt rett i at vi har mange suksesshistorier i Norge, men det også veldig lett å finne alle de katastrofene, fordi man ikke har ledet, og fordi man erkjenner egentlig, og vil ikke gå inn i det, at å digitalisere eller gjøre store teknologiskifter innebærer en dramatisk omorganisering hvis du skal få de gevinstene som Arild etterlyser. Og det jo noe i det møtet der, det feiler og ganske ofte. Man villig til å gjøre ny teknologi, særlig hvis det høres kult ut, og man kan få pressoppslag på det og virke moderne og så videre. Men i det øyeblikket man står og ser fagforeningen inn i øya, eller befolkningen inn i øya, og må forsvare at da blir det ikke lenger et kommunesenter i den bygda der eller den byen der. Da blir det ikke lenger den avdelingen som alltid har drevet med det, som var fornuftig å ha i 1960, men som fullstendig meningsløs å finansiere opp manuelt i 2016 og så videre. Det jo der ledelsen kommer inn. Og i forhold til det Paul sier, som også må få fornøyde brukere, som helt avgjørende, enten de brukerne på jobb eller brukere av offentlig sektor, så handler det også om å se teknologien med utgangspunkt i hva det brukerne skal oppnå i møte med offentlig sektor. Vi har ikke offentlig sektor for offentlig sektors del. Vi har offentlig sektor for å serve innbyggerne og for å serve næringslivet som skaper verdi. Og da må vi begynne der. Hva trenger de? Hva kan vi gjøre bedre for at det skal funke bedre? Og da vil vi begynne å redusere gapet, som Paul var innom og som Mathilde snakket om, mellom utgiftene og inntektene fremover. Det er poenget. Poenget må ikke være å kunne videreføre organiseringen av kommunen og fylkeskommunen og staten og hva det måtte være. Poenget må være å bruke teknologien for å redusere gapet så vi kan fortsette å ha et fett liv i Norge. Helt enkelt. Og så det sånn, Marianne Andreasen, at veldig mye henger på at vi klarer å øke produktiviteten, det sa også Mathilde tydelig. Og da vi jo spente på selvfølgelig det dere kommer med i morgen, og ja, du kan jo bare dra hele konklusjonen nå, kan du ikke det? Nei, det kan jeg ikke. Men litt kan du røpe. Det jeg kan gjøre, jeg kan bygge på de analysene som nu kommer selvfølgelig, men forslagene det kommer i morgen, så det må man lete etter der. Hvis jeg kan få kommentere litt, bare først å si veldig kort versjon av analysen til produktivitetskommisjonen. Den i kort versjon følgende. Altså, Norge er verdens beste land å bo i, kåret av FN 12 ganger på rad. Men Norge er middels på det vi skal leve av i fremtiden, som går på kunnskap og innovasjon. Og når vi ser på digitaliseringsområdet, det klart, Norge er jo høyt oppe når det gjelder å være et digitalt samfunn, med bredbånd, internett, digital kompetanse i befolkningen, digitale tjenester. Men, folkens, siden 2008 så har altså Norge sakket akterut. Utviklingen siden 2008 har vært veldig svagt når vi ser på dette internasjonalt sett. Og noe av dette henger sammen med at da finanskrisen kom i 2008, så har andre land satt
på klutene for å få til digitalisering for å effektivisere offentlig sektor. Det har vi ikke gjort i Norge. Så plutselig jeg så en sånn undersøkelse fra FN som et eksempel, så har vi ramlet fra første plass til 18. plass når det gjelder innenfor dette med det digitale. Så her har det virkelig skjedd ting, så ingen må sitte her og lulle seg inn i en situasjon om at vi er bra på dette. Og ledelse, det er greit og bra, men det kommer ikke det nødvendige tempo ut av dette for offentlig sektor hvis ikke det skjer noe med styringssystemet. Det er ledelse sammen med styringssystemet som er det vi må ta tak i. Og da har jeg bare et par forslag som jeg hadde bare tenkt å dra inn her som er viktig. For det første, det er en alt for svak koordinering av det som måtte være virksomhetenes tilgang til fellesløsninger som kunne brukes på tvers. Hvem er det ansvaret for det? Hvem har ansvaret for det? Difi. Alt for svagt. De benytta ikke evalueringen av Difi til å gi Difi de fullmaktene de kunne ha fått til å jakte på de fellesløsningene som vi, ikke frivillig, men skulle ta i bruk for å få til bedre tjenester for innbyggerne. Enklere tjenester for innbyggerne og billigere for staten. Les Riksrevisjons analyse av kommunesektoren som kom nå i forrige uka. De ber om sterkere statlig styring også som et tiltak, sterkere statlige grep for å få slutt på dette her. Også for å få utjevnet den ulikheten som er den digitale modenheten der ute blant kommuner og også blant statlige virksomheter. Det er det ene. Det andre, alt for slapp oppfølging av gevinster. Det systemet vi har for å ta ut gevinster er alt for slapp. Det mangler en marsjordre fra overordnet nivå, fra det politiske nivå, om at vi skal ta ut gevinstene. For når vi begynner å gå i retning av å ta ut de gevinstene, og ubehaget kommer, nemlig krevende omstillinger, arbeid faller bort, manuelt arbeid faller bort. Vi må gjøre noe. Det er innbyggende og effektive tjenester, ikke intern fred og ro, eller økte budsjetter som er målet for en etat. Det er resultatet for innbyggerne. Og da er det slappheten som råder. Men nå er det mange ting som treffer Norge samtidig. Lav oljepris, oljesektoren, flyktningstrømmen, et epokeskifte innenfor digitalisering og aldringen av befolkningen. Disse fire tingene treffer nå Norge samtidig. I disse tingene så ligger det risikoer, men også store muligheter. Og det er å bruke digitaliseringen for å få nye jobber, for å få Norge opp igjen i den ligaen. Vi bruker masse penger, men får ikke tilsvarende resultater. Da. Jo, men jeg har hørt Paul Chaffee og hans sjef Jan Tore Sanner og andre snakke mye og lenge om digitalisering av offentlig sektor. Men hvorfor har de ikke benyttet muligheten? Nei, vi får spørre til for eksempel å bygge et digitaliseringsdirektorat som kunne få de fullmaktene som er nødvendige for å få gjort noe med disse forskjellene. Hvorfor? Vi gjør jo det, og vi har jo et digitaliseringsdirektorat som heter Difi, som du nettopp nevnte. Men når jeg sier at ledelse er viktigst, så er det litt fordi at jeg er vant til at debatt som dette ender opp i en sånn strukturdebatt. Hvis man flytter ansvaret fra det departementet til det, eller slår sammen det, eller gjør noen sånne grep, så løser vi det. Og jeg er helt enig at det er viktig. Men jeg tror av og til luller man seg litt bort i en sånn idé om at bare noen politisk tar noen sånne beslutninger, så er det greit liksom, så slipper vi å gjøre den tøffe jobben. For gevinstrealiseringsjobben, den skal gjøres i hver enkelt virksomhet. Det handler i hvert fall om ledelse. Det handler om å ikke løpe til regjering og storting og lobbe for masse penger til et nytt prosjekt som skal gjøre fantastiske ting. Men det handler om det som kommer etterpå, nemlig hvordan henter vi da ut den gevinsten, som jo handler om hoder og menneskehender som gjør ting. Og da må hver enkelt ta ansvar for å gjøre det som trengs. Ja, men myndighetene har jo, regjeringen og Stortinget har et enormt ansvar for å lage de rammebetingelsene som gjør det mulig. Og da snakker vi om Difi. Da snakker vi om at du er pålagt å bruke bestemte løsninger. Digital postkasse. Eller legge til rett for at man kan bruke felleskomponenter, folkeregister for eksempel i kommunen, og at det ikke skal på en måte være så ulønt, så dyrt at du lager en kopi og får en dårligere løsning. Altså alle de tingene jobber vi jo nå med.
Jeg vil si heldigvis så Marianne Andreassen en av pådriverne for at vi skal gå ordentlig langt på disse områdene. Ja, vi registrerte det her nå også. Ja, og flere av de tingene hun nevnte gjør vi jo, så det bra. Og jeg helt enig i også den analysen som handler om at fordi budsjettprosessen i årene som kommer til å bli så fryktelig mye vanskeligere enn de har vært, så kommer dette på en måte til å bli lettere for et eller annet sted. Må vi hente disse pengene. Vi kommer jo ikke der at vi har 25% av BNP i underskudd på offentlige budsjetter. Ikke sant? Da jo pengene brukt opp. Det ingen som vil låne et land penger hvis det sånn. Hellas hadde 10, og det var ingen som ville låne dem penger. Så det alvoret kommer inn, og så har vi jo heldige da, fordi at vi har et utgangspunkt med en viss buffer. Ikke alt vi gjør trenger å være sånn fra måned til måned type krise. Vi har et høyt kompetansenivå i befolkningen, også i offentlig sektor, mener jeg, når det gjelder teknologibruk. Men denne driven i retning av å hente ut gevinstene og vise fram, ikke bare når man foreslår et prosjekt, at det er samfunnsøkonomisk lønnsomt. Det er jo det som er så rart med IT-prosjekter, at de er fryktelig lønnsomme når de blir lobbet for og foreslått, og så blir de mindre og mindre lønnsomme etter hvert. Hvorfor det? Jo, fordi gevinsten ikke blir tatt ut. Så det er jeg helt enig i, og det er et lederansvar å gjøre. Vi har den situasjonen at klokka går fryktelig, fryktelig fort i dag, og det er et problem, men Mathilde nå, og så skal jeg gjøre det grepet at Torgeir skal være med den neste halvtimen, du får ikke ordet før i den neste halvtimen, men Mathilde nå, og så skal Arild få si noe, og så skal Marianne få si noe, og så vær så god. Ja, først da gå tilbake til det siste spørsmålet jeg hadde oppe, nemlig hvordan offentlig sektor takler fleksibilitet, innovasjon, risiko og feilbeslutninger, for der ligger det holdninger og der ligger det måter å jobbe på som privat næringsliv har på en helt annen måte, slik at hvis man ikke får til det, og det handler både om strukturer og om ledelse og om den enkelte avdelings evne til å ta i bruk teknologien, det jo ikke sikkert de skal finne på så mye nytt, men de skal evne å bruke det. Det andre at hvis det blir veldig stor forskjell mellom bruken, eller vi sier det som innbyggerne på den andre siden oppfatter som, dere brukervennligheten da, til de tjenestene som skal skje i offentlig sektor og privat sektor, hvis det gapet blir veldig stort, så kommer man uvergelig til å få mye mer etterspørsel etter der hvor matchen er bedre. Kanskje til at man betaler noe mer for det, men det blir man da etter hvert mer og mer villig til, dersom det som man får blir dårligere og dårligere. Og den situasjonen tror jeg ikke offentlig sektor egentlig har lyst til å være i. Man burde jo være i forkant og sørge for at det gapet ikke kommer. Så er det Ari Haraldsen. Ja, jeg synes det blir litt for enkelt at det er ledelse det går på i den enkelte etat, og at de har ansvaret for å ta ut gevinstene. Fordi et av de største elementene med hensyn på å få i gevinster av digitalisering i offentlig sektor er nettopp samordningen. Skal ikke jeg gå inn i dybden på det, men altså et eksempel er ADAX-ordningen, som da liksom samler flere forskjellige etater, og som har flere hundre millioner i gevinster. Men det er altså da den enkelte etat som har ansvaret for å ta det ut, og det gjør de ikke. Og det betyr bare at det må finnes andre typer incitamenter, som Mathilde var inne på, for å ta det ut. Og det andre er, for å flytte over til liksom IKT-næringen og privat næringsliv, altså helse- og omsorgssektoren kommer til å vokse utrolig mye i årene fremover. Velferdsteknologi blir på mange måter et sånt svar på det. Og da må man se hvordan privat IKT-industri og offentlig sektor i et samspill kan bringe frem mer innovative og gode løsninger enn det man kan gjøre i dag med utgangspunkt i offentlig sektor. Men da må man kanskje endre anskaffelsesreglementet og så videre. Marianne, vi hører jo om disse skandalene, eller altså de mislykkede prosjektene. Vi hører mest om offentlig sektor. Er det fordi at vi er mest opptatt av det, eller er det fordi at det skjer ikke i privat? Jo, det tror jeg skjer både i privat og offentlig sektor, men offentlig sektor har et annet søkelys på seg, for man bruker jo skattebetalernes penger. Så det er ikke så veldig rart at det blir et litt annet søkelys, men det er klart at det også går galt i privat sektor. Men hvis jeg får lov å avslutte med hva jeg har lyst til å ta opp igjen, sånn avslutningsvis, så er det at det virker som om vi i Norge på digitaliseringen, og nå skal være litt positiv, mer positiv enn hva jeg sier, det går fremover. Det kommer nye virkemidler som er bra. Det går fremover. Men det virker som om ambisjonen er at vi bare skal gå litt fremover. Det holder ikke. Tempodimensjon. Ja, ikke sant? Det er for dårlig. Du sier at vi er for dårlig organisert, vi er for dårlig, og vi sover i timen og sånn, men hvis du skal se utenfor dette med organisering, hvilke andre grep er det vi kan gjøre da for å få farten opp?
Altså de grepene går på en sterkere koordinering og en sterkere da, styring. Jeg bruker ordet dirigenter. Det må komme dirigenter på plass som har fullmakter. Og en dirigent, og hvorfor det ordet så godt, det fordi at en dirigent, den styrer ulike instrumenter eller ulike stemmer og får til et fantastisk samspill ut av det. Men de fullmaktene må gis, og de må gis fra et sted. Og da må man opp. Jeg veldig enig med sjef i at ledelse er det som skal skje i forhold til det å ta ut gevinster og så videre i virksomheten. Jeg enig i det. Men da må man slutte med et virkvoksende mål- og resultatstyringssystem som ikke klarer å komme seg ut av den grøfta med alt for mye detaljert aktivitetsstyring fra et departements- og et politisk ståsted. Så dette henger sammen. Fint med ledelse, men du kan ikke se på dette isolert fra styringssystemet som både går på å få koordinering, men også som går på å få disse marsjordrene ned i forhold til å ta ut gevinster. En siste replikk fra deg siden du er statssekretær. Jeg håper ikke jeg har sagt noe annet om det. Altså, ledelse må jo skje innenfor en ramme av styring hos oss i et politisk system som gjør at det får veldig mye søkelys hvis ting ikke virker som det skal. Men jeg tenker også at det liksom en kommende... Arild spurte i sitt første, han overtok jo litt som programleder her og stilte en haug med spørsmål. Altså, ja, det et produktivitetskutt på drift i hele offentlig sektor. 0,5 foreslår regjeringen, Stortinget enda mer ambisjøs og sier 0,7. Men det nok? Nei, for det jo den gevinsten man kan forvente at en virksomhet uansett tar ut hvert år. Så må vi jo i tillegg ha strukturreformer, arbeidsprosessreformer, velferdsteknologi nevnt, ikke sant? Driften av en eldreomsorgsinstitusjonsplass i året kostet da Kåre Hagen-utvalget gjorde sin utredning 650 000 kroner i året. Gevinsten for den enkelte, men også for samfunnet ved at en person bor ett år lenger hjemme, jo da tilsvarende. Du trenger ikke 650 000 i teknologi for å gjøre det tryggere. Det mye, ikke sant? Det mye billigere, men hvor de insentivene? Hvor den dirigent? Du kalte det diktator forrige gang. Nei, sammen, det gjorde jeg ikke. Du har beveget deg veldig riktig. Det var feil. Aldri brukt det ordet. Aldri. Dirigentrollen Nei, det feil. Er viktig, og det helt riktig. Noe av statens problem her jo denne silo-organiseringen, ikke sant? Hvor man helst vil gjøre ting selv. Så det å ta disse skrittene i retning av at vi løfter ting på tvers av sektorer, på tvers av forvaltningsnivåer, gjennomfører kommunereform, gjør alle disse tingene kontinuerlig, gjør at vi også kan forhåpentligvis komme høyere på denne FN-statistikken. Hvor vi ikke faller i og for seg fordi vi gjør mindre enn før, men fordi, som det helt riktig sagt, andre land gjør mye mer. Og bra jo det, men det gjør jo også at vi kan helt sikkert også lære av noen av de måtene andre land gjør ting på. Uansett så vi kjempespent på det som Produktivitetskommisjonen kommer med i morgen. Takk til dere så langt. Torgeir, du kan ta en liten pause på benken. Du skal være med oss litt videre. Vi skal holde oss til tema. Hvor står vi? Hvor går vi? Og hvordan kommer fremtiden til å se ut innenfor dette vi snakker om? Applaus forresten for jeg står jo... Jeg står jo og skravler og glemmer jo helt å gi dere anledning til å hylle flotte deltakerne. Kristoffer Conradi sjef for Google for Work i Norge. Hvor du, Kristoffer? Der.